Spesielt opptaket. Jeg vet ikke om jeg nesten klarer å snakke. Nå står jeg midt i fangeleiren, Dunland fangeleir. 100 meter fra veien. Rett foran ligger den nye E6-en og den maskingeværstillinga som ligger helt inntil gamle E6. Den er omtrent rett fram i bildet. 100-150 meter. Det var ikke murer rundt omkring alle de byggene som vi kjente fra bildene. Men det er tydelig en mur, en forhøyning, under her, hvor jeg står midt i nå. Så det er det jeg kan se som er igjen av tuftene. Tuftene er rundt her, og det området her er uttrykt av mange som må være det mest eller beste bevarte krigsfangeleiren i hele Europa. I mitt hode, da, så må det best bevarte bety i kontekst at her er det ikke foretatt bebyggelse eller ødeleggelse eller endringer. Det var her den sto. Her var store Dunderland fangeleir. Og her er det ikke utbygd. Men i overflaten så ser vi ikke tuftene. Det kan godt være at hvis museet, vi ser der borte er det også noen forhøyninger. Hvis museet, Rana Museum, som har tenkt å gjøre noe, hvis de nå får tillatelse til å begynne å grave, at de finner flere tufter. Men de er ikke så mye annerledes enn det vi måtte se her nå. Jeg hadde bare så lyst til å komme hit og se hva det faktisk var. Ja.